Med denne? Altså, hvorfor ligger det her på gulvet? Jeg mistet den da jeg lette etter noe som kunne hjelpe dere. Ja, nå er det litt for sent da vi har kommet oss ut allerede. Men... Hvor skal vi nå da? Ja, altså... I følge gåta så ser det ut som at vi skal til en annen øy. Hæ? En annen øy? Ikke enda mer reising? Nei, det er ikke så langt nå. Er det dit vi skal? Ja, men jeg må bare legge frem meg boka først, så jeg ikke mister den. Ok. Hva er det du gjør? Hæ? Jeg skal jo svømme bort i øya vel. Hva ellers? Kanskje bruke båtene som er rett her? Åja, men... Men... Hvorfor kunne dere ikke sagt det litt før? Nå kom da. Jeg kommer. Jeg er faktisk også oppe i vannet, jeg. Kommer dere? Åh, jeg også. Nei, men... Hva, pappa? Hæ? Der. Vent på oss, vi må svømme. Hæ? Nei, noen ødela båten. Det var ikke meningen. Hvorfor ødela dere båten da? Ja vel. Det var ikke meg. Se, de svømmer synkron. Åh, nå gjør de ikke det lenger. Åh, det var nesten da. De svømmer synkront. Ja, men... Hva var det din? Ja, hvor er det vi skal? Jeg er ikke sikker, men vi får bare se om vi finner noe. Ok. Nå er jeg enig litt av vannet. Se, jeg er oppe på taket igjen. Hei, det er tak. Ja. Ja. Trenger ikke å være oppe på taket nå. Hvorfor det? Ja. Au. Nei! Men... Vent, det er en statue her. Hæ? Åh, det var en kul hest! Sikkert at det er en hest, det ser ikke mer som en geit. Nei, det er en hest. En bok? Nei, det er en hest. Ja, jeg er helt enig, det er en bok. Det er en hest! Åh, smørbok. Ja, det er så godt akkurat nå. Vent på meg, jeg må først komme meg ned. Filip! Vent på deg, vi skal bare lete. Ja, vi må lete. Hvordan kom du på der, egentlig? Her. Jeg fant en vei, og så tenkte jeg det ville være en fin måte å se høyt oppfra. Ja, ja. Da får vi lete, da. Ja. Jeg kan si fra, hvis jeg vil noe. Jeg tar deg imot! Men, nei! Jo! Hopp, hopp! Nei, la meg. Du lander på trappa. Ja. Du er veldig stor. Vindueskarmen. Begg. Det er en begg. Vindueskarmen. Vi får vel lete, da. Ja, da må vi fokusere. Ja. Hva var det? Jeg vet ikke. Hæ? Hva er det for noe? Jeg er ikke sikker, men det så ut som han som jeg og Tei møtte da vi var oppe i jordverkstedet. Han som... Tei! Hysj! Måtte skrive bort. Ja da! Men hva skal vi gjøre nå da? Vent, så er det kua? Så er Iselin og jeg bruker noe nå? Hæ? Vi må jo... Det er et skilt der. Ja, jeg merket det. Jeg så det oppe på taket, men jeg brydde meg ikke noe særlig om det. Kom. Vi må komme oss bort. Okay. Det er en vei her. Det er en vei her også, på andre siden. Åja. Men... Ingenting her. Gå veik. Veik? Ja, vel, det er jo stor løy. Vi er jo flere enn... Ja, ja. Hallo? Vi er jo flere enn han, så det her kommer til å gå bra. Men bare følg meg. Nei. Hei, men hallo? Hæ? Hvorfor?